om dagen tog jeg bussen for å komme fort og greit ut til Stokka i forening til fru Tveit. Jeg tok femmen ifra Nylund. Jeg fikk sitte av stol på det. Jeg får alltid plass hvor fulle bussen er. Da vi kom til Nærstrandsgata og Gustava ramlet på, hadde jeg kjubba såpass at hun går slapp å stå. Og da hun Hansine Jensen er på Bergeland steg inn, hadde jeg rydda henne rom med bagen min. Åh, det er skynt å kjøre buss. Det finnes ikke hardigere skyts. Det koster litt, og humpe gjør det titt, men det tar ingen kone bak så strekt. Vi sko altså i forening ut på Stokka hos fru Tveit. Jeg, Gustava og Hansine, det var greit. Og nå satt vi der i femmen, mens han kjørte ruta si. Tattene våre slapp vi nok så fort på gli. Folk steg på, og noen gikk av. Vi tre eneste ingenting. Ja, vi har det sånn når vi kom til sving. Egenes og Holbergsgata, Øvre Stokka, nede med, ble passerte. Men hva dunderen gjorde det? Vi var midt i en oppskrift, da Gustava kom til seg at det syntes bussen gikk en løyen vei. La han kjøre, sa jeg roligt. Jeg har vært med Stokka før. Jeg kan rute bedre enn en bussjåfør. Bussen kjørte, og han kjørte. Alt var koseligt og godt. Vi forklarlagt at fru Nilsen skulle ha smått. Folk de steg på, noen gikk av. Turen varte, og han rakk. Vi betalte, og sjåføren, han sa takk. Åh, det er synd å kjøre buss. Det finnes ikke herligere skyss. Det koster litt, og humpe gjør det titt. Men det tar ingen kone bak så stritt. Ja, nå er vi visst på torget, fikk Gustava putta inn, mens vi drøfta ei som gikk fra mannen sin. Jeg sa, kastlag alt på torget? Nei jo nei, så fort det går. Det er nesten som for staden stille står. Bussen starta, og vi prata, ja, så kjagebein og knakk. Vi stod fast at en vi kjente visst nok drakk. Folk de steg på, noen gikk av. Turen varte, og han rakk. Vi betalte, og sjåføren han sa takk. Åh, det er synd å kjøre buss. Det finnes ikke herligere skyss. Det koster litt, og humpe gjør det titt. Men det tar ingen kone bak så stritt. Plutselig sa Hansine, vi kom på galen buss. Her er Nordmannsgata, hva er det for noe kluss? Jeg sa, bare ta det tåligt. Det er helt adeles greit at vi er på vei til Stokka og fru Tveit. Ja, så tog vi for oss nemt og strefte bort i politikk. Kjeften vår stod ikke stilt et øyeblikk. Folk de steg på, noen gikk av. Turen varte, og han rakk. Vi betalte, og sjåføren han sa takk. Åh, og det er synd å kjøre buss. Det finnes ikke herligere skyss. Det koster litt, og humpe gjør det titt. Men det tar ingen kone bak så stritt. Plutselig fikk jeg det for meg at jeg syntes det var svært at vi ikke nådde Stokka etter hvert. Hei, sjåfør, sa jeg. Hvordan er det? Er vi ikke fremme nå? Eller er det holdeplassen etterpå? Men sjåføren, han var vekke. I garasjen bussen sto. Det var akkurat da faktoren meg slo. Ingen steg på, med tre gikk av, dilta slukkerte hjem i seng, mens vi nynte dette herrende refreng. Åh, det er synd å kjøre buss, der finnes ikke herligere skyss. Det koster litt, og humpe gjør det titt, men det tar ingen.